kontanter, så må du liksom passe på den hundrelappen, den og den og den. Så må du passe på liksom fire ting da. 400-lapper, det blir ganske vanskelig. Hvis du finner en enhet på bakken for eksempel, så tar du den opp og tar den med hjem liksom. Men det skjer egentlig ganske ofte. Og du kan få egentlig veldig mye penger ut av det. Så derfor er det lurt å ha det på en bankkort da.